Så ja dere, jeg fant Norges beste burger. Og Helene er enig. Enig! Woo! Så det faktisk ut som jeg var naken nesten. Det er noe jeg cravet så sjukt lenge nå, og ikke spist på en evighet, og det er burgere. Og jeg, som den kjedelige personen jeg er, pleier som oftest å bestille fra samme burgersted hver eneste gang. Om jeg bestiller for eksempel Foodora, eller om jeg drar ut på restaurant, så er det liksom samme regler gang på gang på gang. Men derfor tenkte jeg i dag, hvorfor ikke kjøre en Victoria tester, hvor jeg tester sjukt mange forskjellige burgere som jeg kjøper på Foodora. Får levert hit alt fra Mac'n'burgere til fancy fancy burgere. Og så skal jeg da jakte på Oslos beste burger. Jeg håper jo selvfølgelig jeg finner den, får meg en ny favoritt og bare mønsjer i sykt mange digge burger i dag. Vi skal selvfølgelig ikke kaste noen burgere, det blir spart på, og Helene skal hjelpe meg med å spise opp. Men jeg er i hvert fall dritspent på alle hamburgerne vi skal teste i dag. Klokka nærmer seg snart 3. Jeg tenker å begynne å bestille. Jeg sjekket Foodora, og det sto at leveringstiden lå sånn rundt 35 minutter. Så jeg tenker å bestille alle samtidig, og så får jeg en etter en, og så skal jeg da smaksteste alle sammen. Gi terningkast, fortelle hva som klassifiserer en god burger for meg. Så får vi se også hva Helene syns. Jeg er veldig, veldig spent, så dere får rett og slett bare henge med på dagens Victoria-tester i håp om å finne Oslos beste burger. Så jeg har gått inn på Foodora og søkt opp hamburger i feltet, og her som dere ser så har jeg fått opp rimelig mye. Trois Burger er en stor favoritt fra før, så det må jeg selvfølgelig prøve i dag også. Burger King, Munchies, Johnny Rocket, altså diverse nedover her. Go Grillo, Grytelokke, Bislett Kebab, altså vi har The Greasy House, det er så sjukt mye her. Så jeg tenker å kanskje bestille fra sånn 6 steder. 6 forskjellige burgere, fra luksusburgere til de billige Mac'n'burgerne. Og så rett og slett bare se hva som er best. Vi får i hvert fall en sjuk middag i dag, og ja. Forhåpentligvis nye favoritter. Eller hva baki der? Vi gleder oss. Vi rigger! Jeg er ikke så glad i burger. Så nå må jeg overbevises. Er du ikke? Nei. Hæ? Heller pizza, du vet jo det. Who are you? Men! Skal overbevises, ja. Vi skal finne Oslos beste burger. Heller det inn til meg. Ja, uten tvil. Og du liker jo Trois Burger veldig godt. Ja. Så vi skal bestille fra 6 forskjellige steder. Det må jo være noe bra der, tenker jeg. Ja, herregud. Men du skal, jeg hørte du sa fra alle mulige steder. Ja, altså fra liksom de mest billige. Du kan jo ta alle de som har fått best på Dora. Det kan jeg gjøre. Til og med de som er billige og de som er dyre. Mhm. Og så må du sammenligne en sånn pris og... Hvordan er utseende, smak, om det er ferske grønnsaker på... Finner Norges beste burger! Finner Norges beste burger! Gled meg! Kjør! Første leveranse. Hei! Er det kønn? Jeg vet ikke. Nå kommer alle på likt, og Victoria blir livredd. Alle kommer samtidig. Åh, så jævlig flau! Jeg må jo tro at vi skal ha sånn munch-måltid. Ha det bra! Tusen takk! Ha en fin dag! Ha det bra! Og da var det klart for å finne Norges beste burger! Så jeg har da fått første Foodora-pose, som er fra Trois Burger. Jeg har da bestilt en meny oppi her, og beskrivelsen er Trøffelmenu, our bestseller, det er juicy burger, fresh salad, pickled red onion, caramelized mushroom, med cheddar, trøffelmayo, og så videre, og så videre, og så videre. Trois Burger har jeg smakt før, og de har tidenes beste fries, så det måtte jeg bare kjøpe med uansett. Og oppi her så har vi da burger, og jeg er så sjukt sulten, så det passer meg ypperlig. Altså, jeg tror faktisk Trois Burger har tidenes beste fries. Så det må dere bare smake om ikke dere har gjort det fra før. Og oppi her så har vi burger! Oh my god. Klapp å si trøffelburgeren. Dette er definisjonen på en sykt digg burger, spør du meg. Brødet ser jo helt fantastisk ut. Det er masse ost. Den ser skikkelig sånn juicy og god ut, så jeg er dritspent. Og den var varm og god da den kom, så jeg er dødsspent på å smake på første. Ja, om jeg skal gi terningkast, så er denne utseendemessig. Terningkast 5. For jeg synes det her er sånn perfekt burger. Det ser ikke tørt ut, det ser bare helt sykt, sykt digg ut. Den lukter helt magisk, litt sånn smoke. Og det er så mye saus. Gud, jeg gleder meg, ok? Så la oss smake. Hvilken var det?
Troyes burger. Var den god? Oh my god. Åh, fy! Altså, har vi Norges beste burger allerede, eller? Altså, fy fader, så god! Den her er perfekt. Bønnen smaker litt som en bolle, og det elsker jeg. Den er sykt juicy. Så mye smak. Jeg har underord. Det blir vanskelig å skulle rangere en så god en først ut. Men jeg gir den terningkast 5 foreløpig, siden den var så sykt god. Det var liksom første ut. Kanskje det ender opp med at det blir en 6-er etterpå. Det er jo egentlig en 6-er, men tenk om det er noen som er bedre. Så jeg gir den her en 5-er foreløpig. Så burgeren og denne trøffelmenyen kostet 192 kroner. Og om man kun vil ha selve burgeren, så koster den 120. Det synes jeg faktisk var en ganske rimelig pris for en bra, stor burger på en måte. Det er jo veldig mange dyrere også, som er, ja, mer ræva, holdt jeg på å si, fra sånn skikkelig gatekjøkken, som er mye dyrere og bare faller sammen når du tar på den. Neste burger ut er en litt mer fancy burger fra en fancy kafé som heter Café Landromat, som har 5,2 i rating på Foodora, noe som er kjempebra. Burgerne ser mye mer fancy ut, ikke sånn sloppy. Det lukter helt nydelig. Oh my god! Helene. Oi. Dette er da The Classic burgeren. Og i den så står det at det er kjøtt, cheddar, bacon, salat, tomat, red onion, pickles og sennep-majones. Den ser jo helt nydelig ut. Ser også ut som en sånn bolle til burger, holdt jeg på å si. Og det her ser ut som en sånn skikkelig god, god burger. Utseendemessig så ser nok den her bedre ut enn Troyes burger. Så utseendemessig er dette en terningkast 6 for min del. Og ser også ganske så saftig ut. Og den er varm og god når den kom. Den kostet 184 kroner. Så ganske dyr. Men vi må huske på at dette var fra et litt sånn mer fancy sted, sant? Så ikke noe sånn fast food. Men jeg er dritspent. Så la det smake. Oh my god. Å, herregud. Sjukt gode burgere! Jeg har ingen ord. Altså, dere kan det, for å si sånn. Sjukt god, dritgod smak. Saftig, masse smak. Ferske grønnsaker. Så helt nydelig ut i utseendet. Og jeg er egentlig ganske skeptisk på burgere, for jeg føler at når du drar til restaurant, så blir de ofte så sykt tørre. Og det er sjeldent jeg tør å ta sjansen på å kjøpe en burger, med mindre det er fra Burger King eller Mac. Men altså, dem her kan greiene sine, altså. Det er en terningkast 5 eller 6 det også, altså. Friesen var mye dårligere, men nå er det jo ikke det vi skal rate, men den er sloppy. Så jeg må nok ta en runde etterpå når alle har smakt på, for å rate hvem som er best. Neste ut er fra et sted vi alle kjenner så veldig godt, og det er selvfølgelig Burger King. Hos Burger King så kjøpte jeg en burger som heter Bacon King, som jeg aldri har smakt før. Men det var en av de burgerene som så litt mer store og ordentlig ut, i hvert fall på bildet. Det var sånn den så ut på bildet. Så vi får se hvordan den ser ut i en real life. Den her koster faktisk mer enn andre vanlige burgerrolltapsi. Den koster 103 kroner. Så ganske mye. Er ikke en 10 kroner for en cheese. Oi, oi, oi. Her er det faktisk, ja, vi ser jo det er breaking burger. Det ser tørt og jævlig ut. Utseendemessig. Thor ser jo bare sykt tørt ut og sloppy og ja. I denne står det at det skal være bacon, dobbelt burger med 100% storfekjøtt, 4 deilige skiver med cheddarost og 6 skiver bacon, mayonnaise og ketchup. Så ikke noen sånn salat da, i denne her for å si sånn. Ja, det er vel egentlig bare å smake. Ok, det er når man smaker sånne fancy burgere som jeg nettopp har gjort, at man merker hvor shit Burger King burger er. To be brutally honest, altså. Det er jo ingen smak, for så vidt svelger jeg denne. Og helt grusomt egentlig, at det ikke er noe salat. Det er bare kjøtt på kjøtt på kjøtt på kjøtt. Det er ikke så veldig mye salat i de andre burgerene heller, men denne her var bare, nei, ser lite appetittlig ut. Denne her må jeg dessverre gi en terningkast. En, for den her hadde jeg faktisk ikke kjøpt igjen. Og så sykt dyr også, by the way. Til at dette er en bedre burger på Burger King, men den smaker jo helt
Jævlig. Neste ut er fra Grills Ville. Og det her ser også ut som et litt bedre hamburgersted. Den er ratet med 4,4 faktisk på Foodora. Og det er sykt mange reviews, så det her ser skikkelig bra ut. Her er det også bare burgere å få kjøpt på Grills Ville. Det må jo bety at det er bra. Jeg bestilte vel burgeren chili, som skal være burger med cheddar og spicy chili mayonnaise, salat, tomatsaus med chili og stekt løk. Den kommer i en sånn søt forpakning som det her. Oi, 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 det her. This is a good burger. Det er det jeg snakker om igjen. En burger som ser perfekt ut i utseendet. Den ser skikkelig greasy ut, men samtidig så er den ikke falleferdig. Lukter så sykt godt. Jeg tror det er mye smak i den her. Ser skikkelig juicy ut. Ser ut som et deilig brød. Skikkelig fluffy. Akkurat som brød jeg liker det. Sitter ut med ost og løk og... Og den her kostet 99 kroner. Så det var jo ikke verst i det hele tatt. Så jeg tenker å ta en bit akkurat der, hvor det er liksom mest. Åh, la oss smake. Så varm og god. Åh, herregud. Litt spicy. Masse smak. Juicy. Den var varm. De pader, den her var god. This is gonna be a hard competition. Men foreløpig tror jeg den her leder. Jeg tror jeg må gi den her ternekast 6, for den var helt sykt. God. Så har vi burgerstedet Johnny Rocket. Shit, den her så ser sykt god ut. Herregud, så godt brød de bruker. Det blir jeg sett alltid pris på. Her ser det ut som det har skikkelig gode ferske grønnsaker i. Og det har jeg savnet litt. Og i denne så er det da bacon, cheddarost, ferske tomater, salat, løk og den spesielle sausen til Johnny Rocket. Veldig god, men jeg fikk litt sånn gatekjøkken-vibes. Og det tror jeg er på grunn av sausen. Dressinga smaker veldig hamburgerdressing. Sånn som det er på gatekjøkken. Så det minner meg egentlig bare om fyllfest og norsk. Skikkelig nattmat. Brødet var veldig godt. Utseendemessig er nå en ternekast 5. Men smaken må jeg nok gi en 3-4 på etter fylla. Men jeg tror ikke jeg hadde gått for å bestille det her som en digg burger igjen. Også viktig å få med at denne burgeren her kostet 242 kroner. Det var ikke verdt det, så nei, jeg gir faktisk en terningkast 3 på den. Det var ikke verdt 242 kroner. Vi har faktisk kommet til siste ut. Vi er da altså oppe i 6 burgere. Og neste ut er Munchies, som er en av de mest populære restaurantene i Oslo. Jeg husker aller første gang jeg hørte om Munchies, var da jeg faktisk var på Hotel Cæsar-innspilling. Hvor vi var på sånn opptak ute, alle skulle ha lunsj, og alle bare, gud, vi må på Munchies. Jeg bare, hva er det? Så var jeg ikke så sykt sulten, litt sånn flau, så jeg tok meg ikke noe mat, men jeg har aldri klart å glemme den burgeren igjen, liksom. Det ser helt magisk ut, så jeg håper den lever opp til forventningene. På Munchies så bestilte jeg en vanlig cheeseburger. Oi, og den så sånn ut. Veldig annerledes enn forventet. Litt så nesten litt sånn svidd ut, men lukter dritgodt. Den ser jo digg ut, liksom. Det ser ut som en litt sunnere versjon av en litt større McCann-burger, liksom. Og i denne her så er det pickles, ketchup, sennep og ost og kjøtt. Utseendemessig 3-4. La oss se med smaken. Litt tørr, for å være ærlig. Hadde forventet at den skulle være mer saftig, mer smak. Den var ganske god på smak. Hadde ikke tenkt, åh, må kjøpe Munchies-burger neste gang. Men den kostet 98 kroner, så det var ikke så verst i forhold til de andre. Litt skuffet, for å være ærlig. Ternekast 3-4. Vi er kommet til veis ende. Jeg har nå smakt meg gjennom alle hamburgerne, og er skuffet over noen, og dritimponert over andre. Jeg må nok si, etter å ha smakt alle, at det er liksom... Jeg føler det var 3 ræva og 3 jækla bra. På toppen så tror jeg nok vi finner Grills Ville, for det var dritgodt. Så imponert. Hadde lave forventninger til det, men ble sykt overrasket. På andreplass tror jeg jeg må sette Troy's Burger, tredjeplass Café Landromat, fjerdeplass Munchies, femteplass Johnny Rocket og en jækla dårlig sjetteplass til Burger King. Jeg vil også bare vise dere Helene sin rating her nå etter hun har testet. Hun hadde samme førsteplass som meg, Grills Ville, som hun synes var dritgod. Så hadde hun Café Landromat, deretter Munchies. Hæ? Satte du Burger King der? Ja, fordi, nå skal jeg forklare hvorfor. Den her smakte kjempe gatekjøkken. Ja, det likte du jo ikke. Det liker jeg ikke. Og den Troy's Burger synes hun smakte spileveske.
Kan det være trøffelen? Men jeg liker trøffel. Ja, det er veldig rart. Men den her var jo helt jævlig. Ja, men den var jo helt jævlig, men jeg synes de var jævligere, hvis du skjønner. Ah, spennende. Men den var veldig god. Ja, den her, favorite altså. Den var veldig god. Nydelig. Ja. Om dere ønsker jeg skal teste flere sånne ting som det her, så er det bare å kommentere nedenfor i kommentarfeltet. Jeg har mildt sagt mye brygger å kose meg med i kveld. Samme har Helene bak kamera her. Så vi skal mønse på. Men jeg håper at dere likte videoen. Det var dritgøy. Og jeg anbefaler på det sterkeste å sjekke ut Grills Ville til dere som bor i Oslo. Sykt god burger, og kanskje ikke så rart når alt de selger er burgere. Og så, ja, jeg tror vi holder oss i Burger King til en backup-plan eller nattmat, fordi det var ille dårlig i forhold til de andre, og det trodde jeg ikke. Altså, jeg var sånn, Burger King er top-notch, men nei. Så ja, igjen, jeg håper dere likte dagens video. Gjerne gi en tommel opp, legg inn en kommentar og abonner på kanalen min, da blir jeg kjempeglad. Og så gleder jeg meg veldig, veldig masse til vi snakkes veldig, veldig snart igjen i min neste video.